Ja, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til samferdselsministeren. I Nord-Trøndelag har ordførerne langs vei- og jernbanetraséen Stjørdal-Steinkjer i samarbeid med fylkeskommunen fått utarbeidet et forprosjekt for en samordnet utbygging av E6 og jernbane fra Steinkjer til Stjørdal. NTP omtaler dette prosjektet. For videre fremdrift er det nødvendig med utarbeidelse av en konseptvalgutredning, såkalt KVU, og en ekstern kvalitetssikring, KS1. Dette må gjøres av Statens vegvesen og Jernbaneverket i fellesskap med initiativtagerne. Så vidt jeg har brakt i erfaring, er både Statens vegvesen og Jernbaneverket klare til å starte et slikt arbeid. Det er imidlertid nødvendig at Samferdselsdepartementet gir et slikt oppdrag. Så mitt spørsmål til samferdselsministeren blir, vil statsråden ta initiativ til at dette arbeidet kan komme i gang? Samferdselsminister Kleppa. President, Samferdselsdepartementet gjør nå en samlet vurdering av KAF for konseptvalgutgreiinger, eller KVU-er, som skal utarbeides som grunnlag for neste rullering av Nasjonal transportplan. En konseptvalgutgreiing skal ta for seg prosjekt i en tidlig fase. Det er etatene, det vil si Statens vegvesen og Jernbaneverket, som utarbeider konseptvalgutgreiingene. Utgreiingene skal så kvalitetssikres av eksterne konsulenter gjennom det som blir kallet KS1. Et av prosjekter som blir vurdert er utbygging på strekningen mellom Steinkjer og Stjørdal-Trondheim. Det blir arbeidet med sikte på en avklaring av hva for noen konseptvalgutgreiinger som skal gjennomføres så snart som mulig. Jeg har tidligere varslet ved årsskiftet. Det betyr at jeg ligger litt etter ruta, men ikke mye. Så vil det gå et samlet oppdragsbrev til Vegdirektoratet og Jernbaneverket. Selv om vi ikke har konkludert endelig, er vurderingen så langt at vi bør ha konseptvalgutredning for den strekningen som er tatt opp i spørsmålet, og det vil i tilfelle være en felles utgreiing av vei og jernbane. Representanten Myhre til oppfølging. Ja, herr president, jeg takker for svaret, som var kanskje noe mer positivt enn jeg hadde regnet med, og det var gledelig. Jeg vil da få poengtere at det er viktig å komme i gang med dette, for det foregår arbeidet på strekningen i dag. Og det kan, da kan man risikere at det arbeidet ikke passer inn i det arbeidet som skal utføres på et senere tidspunkt. Og det er knapt noen plass det er mer behov for en koordinering på et tidlig tidspunkt når det gjelder samferdselsprosjekter. Så spørsmålet igjen blir, når statsråden sier om ikke så lenge, jeg kan antyde noe om tidsfasingen på det. Samferdselsminister Kleppa. La meg si aller først at jeg kjente med det meget gode førarbeidet som her allerede er gjort lokalt, og jeg også kjente med at her er Statens vegvesen og Jernbaneverket klar til ta et slik et oppdrag, om de får det. Så til tidsaspektet. Jeg tykker jo at jeg har vært rimelig tydelig når jeg har sagt at egentlig hadde jeg som mål å få disse KVU-ene videre rundt årsskiftet, og jeg ligger litt etter i ruta. Det betyr at hvis representanten Myhrøyne her kan smørje seg med litt tålmodighet, så vil han bli gledelig overrasket en gang til, fordi at det snart blir avklart hva for noen utredninger som nå skal gjøres.